På Frogner i hovedstaden er gjestene i ferd med å ankomme tidligere ishockeyspiller Erik Follestads bopel i det han vinker dem velkommen. Og kveldens gjester er TV-personlighet Leif Einar Lote, tidligere værmelder og programleder Elin Tvedt, og programleder og musiker Heidi Marie Vesterheim. Nå er vi altså fremme her på Riskeby. Så hvordan skal du røyke lenge for å gå inn og røyke? Det var sikkert i bur. Velkommen. Skal vi gå inn og sette oss? Ja, ja, det må vi gjøre. Å, fy flate, det her var da fint. Så koselig. Står du ned? Hæ? Hæ? Hva vet du? Folk har bodd lenge. For alt er sånn old school. Se på disse glassene. Det er, sånn, er det krystall, eller? Ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Velkommen. Tusen takk. Skål. Skål. Takk. Det var kjekt å treffe. Det hørtes ikke ut som krystall. Nei. Det gjorde ikke det. Hæ? IKEA-kristall. Nei, dette var juksekristall. Skuffa, Erik! Herregud! Kutt! Jeg går og ordner litt mat, jeg. Litt forrett. Så sitter og koster det. Og så er det middag om, skal vi si, 10 minutter. Spennende. Gleder oss. Da er det vel bare å kaste seg rundt på kjøkkenet. Men i iskrigernes land og rike, hva er det som har skjedd her da? Hva har skjedd? Du, da de kom, så skulle jeg bare... Jeg skulle egentlig begynne å varme det opp, på svak varme. Ja. Og så glemte jeg det da de kom. Ja. Så her har det brent seg. Ja, jeg ser det. Har du smak på? Mm. Ja, og den smaker... Den smaker brent, da. Ja, får jeg smake? Ja. Ja. Mm. Smakte ikke vondt? Ikke? Nei. Ok. Ja. Da gjør vi det sånn her. Den lukter greit. Herregud, altså. Fatteren går til å klikke på den. Du må jo følge med. Ja, han sier vel det, ikke jeg. Så med litt smør og litt salt og pepper og sånn, så ordner det her seg. Ja. Smør fikser det meste. Ja, ja. Her skal det mye smør, da. Det skal litt smør oppi, uansett. Ja, ja. Hvor er matfløtene da? Bra start, altså. Irritert. Ja, det ordner seg nok til slutt, vet du. Ja, vi får se da. Ja, det de gjør nå er faktisk veldig fint, for jeg har gjort akkurat det samme før, hvor jeg har brent ting i bunnen, hvor jeg kan løfte av de som ligger på toppen, og det er helt fint. Det siste du skulle gjort nå er å begynne å røre for å begynne å sjekke, for da begynner du å blande alt det der sammen, og da er det ødelagt. Og så er det kamskjellene, synes du. Hvor lenge skal de stekes? Nei, det skal ligge veldig kort tid, altså. Minutt. Under et minutt, synes jeg da. Ja. Da tar det litt sånn på gefühlen. Ja. Helt enig med deg med steketiden, men du bør ha høyere temperatur i panna og gjerne bruke olje i starten, og så heller supplere med litt smør mot slutten av steketiden, så du får den fine, gyllene gløden. Og da kan du også tilsette litt urter, litt hvitløk for eksempel, for å få litt mer smak. Da tenker jeg vi er klare her. Sånn. Litt sånn over. Sånn. Da er vi veldig snart. Ja, ja, ja. Ved første øyekast så ser jeg hvitt, hvitt, brunt, og det er en hvit blomkålpuré som kanskje er litt grov. Kamskjellene de er altså ganske hvite, har fått litt lite bruning, men steketiden var nok ganske riktig, men du skulle bare hatt høyere temperatur i panna. Og så er det da bacon på toppen, men det er ikke noen farger utover det. Og her ønsker jeg meg et eller annet grønt, et eller annet som kan poppe, fordi det ser rett og slett litt kjedelig ut. Oi, så fire faktisk lenger. Oi. Hvor faen fikk du det til? Så, takk. Jeg synes du er kjempeflikk, jeg. Til forrett serverer Erik kamskjell med blomkål, puré og bacon. Mm, det var godt. Det så ikke sånn uten jeg lagde det til, i hvert fall. Det er ganske viktig at de kamskjellene er riktig stekt. Ja. Det var det jeg rotet med. Det så ikke noe viskelig her, i hvert fall. Ja. Det var jo faktisk godt, dette her, da. Det er kjøpegast. Fornøyd med forretten, Elin? Forretten var veldig god. Jeg er veldig glad i kamskjell, da. Ja. Og likte den, hva skal man si, stuingen. Altså, okay. Ja, egentlig så likte jeg alt med den. Den var kjempegod. Du mente blomkålpuréen? Ja, blomkålpuré var det, ja. Så den smakte godt, ja? Mm. Mm. Ingenting uvanlig ved smaken? Nei, den var kjempegod. Så bra. Mm. Bare prosedyrespørsmål. Du, jeg ble så nysgjerrig, for husker du når dere var hos meg, så snakket jeg om at jeg hadde rappellert ned plasa. Men jeg har jo hørt rykter om at du har stått på skøyter ned en bobbane. Ja. Ja, jeg gjorde det nå i vinter, faktisk. Kjørte ned bobbanen på Lillehammer på skøyter. Ok. Jeg googlet det for å se. Det ser helt crazy ut. Ja, det var ganske sykt, faktisk. Hvor dumme i hovedet var, vet jeg. Gikk ikke det jævla fort? 70. På skøyter bare. Å, herregud. Har jeg dette sportsklubben på VG, så er jeg keen på å gjøre litt sånn syke ting, egentlig. Også... Jeg er keen på å gjøre syke ting. Ja, ja, det var faktisk sånn. Hva, er det noen andre som har klart det, eller?
Nei, altså, det de sa til oss da vi var der oppe, var at det ingen nordmenn som har klart å stå ned hele veien uten å tryne. Ja, ja, ja. Men så har det vært et helvete etterpå, da, for noen mener at de har klart det likevel. Ja, sant. Men det var gøy, da, altså. Men det gikk fort. Kunne det være noe for deg, Heidi-Marie? Jeg liker jo at det ekstremt, men at han driver på med de tingene som han gjør, det veldig ekstremt. Det jo sett av klippet på TV, eller på nett. Ja. Nei, det sjukt. Jeg tror ikke jeg hadde gjort akkurat det. Jeg har hoppet i verdens lengste bungee jump i Sør-Afrika. Det er jo ekstremt, og det likte jeg jo veldig, veldig godt. Ja, det var utrolig godt forhold. Kjempebra. Ja, skål. Du sier det, da. Ja, det var hyggelig. Altså, viskelærerne var kjempegode. Ja. Viskelærerne var veldig bra, ja. Men det er utrolig godt. Det var faktisk. Tilbake til kjøkkenet og ti for hovedretten. Fisken er ikke brent. Er du fornøyd? Veldig bra. Nå var den. Sånn, litt der. Ja, mye som skjer nå. Ertepuréen er heller ikke brent. Ikke brent seg. Så det er jo et eventyr, det greiene. Du klarte deg jo fint med den blomkålpuréen. Ja, det er det sjukste. Vi hentet oss inn på den der, men det er det jeg sier til deg. Det ordner seg alltid. Ja, det var vel jeg som sa det, men så var det fisk. Skal vi se. Ja. Skulle du ha hatt en stekespade? Det ordner seg ikke selv. Det har jeg ikke. Da gjør vi sånn. Ja, du vet råd. Bruk den gode gamle ostøverne. Sånn. Oi, for en fin farge. Den er grønn, altså. Ja, det er den. Litt bacon. Nå begynner det å ligne nå. Er den klar? Da må vi servere. Ja, ok. Lykke til. Dette er i utgangspunktet veldig gode, klassiske, fine smaker. Mens ertepuréen den har fått litt lang koketid, så den har blitt liksom grov i konsistensen. Torskeryggen ser veldig, veldig fin ut, men poteter har kokt med skall med bare litt smør på toppen. Det blir litt for enkelt og litt for hverdagslig. Og så er det én ting. Altså, det er godt med bacon og det er godt med lardo, men på samme tallerken blir ikke det litt sånn flesk på fleska? Og se her. Så godt! Yes! Se på da! Til hovedrett serverer Erik torskerygg med lardo, ertepuré og mandelpoteter. Mm. Mm. Det var kjempegodt. Mm. Skikkelig fin, fint dampet den her. Mm, veldig godt. Hvordan smakte hovedretten, Lotte? Jo, det var torskerygg. Ja. Det er egentlig utrolig godt, men han må lære seg å salte. Bare for lite salt? Ja, det er nødt til å være salt på fisk, skal du få det til å funke. Ja, akkurat. Hvis ikke du er ishockeyspiller og tømrer, er det et, hva er drømmeyrket ditt da? Det jeg, det jeg alltid har hatt lyst til å gjøre, som jeg aldri har gjort, da, det er å være hovmester på en restaurant. Du har ikke drømt om å være hovmester? Jo. Fy faen. Jeg kan drikke. Du er så glad. Ja, men jeg kan drikke, men... Hvis du står for deg, så... Nei, helt seriøst. Men jeg skal åpne en restaurant, så skal jeg få jobbe meg en gang. Ja. Jo, men, jeg skal være hovmester, uansett. Jo, men jeg er sosial, glad i mat og drikke, og syns at altså, det er dritkult når folk har det bra. Og så tenker jeg at hvis du jobber på en litt kul restaurant, og så er det hovmester, og fikser og ordner, og prater, og det passet meg midt i blinken. Fy faen, det er så bra. Mm. Ja, der ble dere ordentlig overrasket, så jeg. Ja, hun tenker at han har lyst til å bli hovmester. For en herlig fyr, altså. Ja. Han har liksom lyst til å være der det skjer, han. Og være litt sånn til hjelp, og servere folk. Og. Ja. Det var jo et litt sånn overraskende og veldig fint øyeblikk, at han innrømte at han hadde lyst til å bli hovmester. Rørende. Ja, vi må ha underholdning. Ja. Nå er vi jo bødre og fadre, de fleste som sitter her da, så... Ja, ja, nei, men vi skal kose oss. Og gjør du skal dra strikken så jævla langt. Nei, ikke enda. Ja. Kanskje etter at vi er ferdige, men... Nei, vi må ha noen holdning. Og jeg er jo hverken artist eller programleder, og det er... Men vi har allikevel funnet på noe ganske gøy det siste året, så det skal vi gjøre sammen. Jeg sier ikke mer enn det. Ok, folkens. Vi må jo ha noe underholdning som heter Ikke lurt å le. Nei, det er... Jo, men hør nå. Vi skal ha munnen full av vann. Vi skal bli fortalt utrolig dårlige vitser. Og hvis du spruter ut vannet, da er du tapt. Og i denne konkurransen så er det da ingen vinner. Det er bare kun én taper. Den taperen, han eller hun, får straffen sin i morgen på Vålinga. For det passer mye bedre å ta den straffen på østkanten enn på vestkanten. Først ut. Er det der, ja? Nei. Så da er det bare egentlig å ta plass. Ikke lurt å le. Runde 1, Lotte mot Heidi-Marie. Da er det bare å fylle munnen med vann. Vi skal ha det fullt.
Det skal være ikke rom for luft. Nei, jeg er bare ikke så tett innom. Det er jeg. Unnskyld til å begynne med. Unnskyld. Vent da. Du må drikke likt, da. Og så må man se hverandre i øynene. Da setter vi i gang. Hva slags jazzmusikk liker kong Harald? Sånn jazz. Se på den. Nei. Hva er det som går inn tørt og kommer ut vått? Det var nære. En gang til. Hva er det som går inn tørt og kommer ut vått? Og gir en varm følelse innvendig. Teposen. Det måtte en sånn til. Det måtte. Ja! Oh! Jeg tapte ikke da hun begynte. Nei, du. Skal vi gi det et forsøk, da? Ja. Runde to, Elin mot Erik. Og her kommer første vits. Vi er i gang igjen. Hva heter den mest kjente bloggeren i Kardemommeby? Tante Sofie Elise. Jeg prøvde i hvert fall. Du ville ikke se på meg. Da er jeg jo skygget banen hele tiden. Nei, men da er jeg jo to, da. Det er det for to. Jumbo-finale. Erik mot Lotte. Hva er det motsatte av klagemur? Hvorfor har du hvis du får to tette damer i sofaen? Ja, det var vel grunn min jobb å lese vitsene, men... Ja. Elin og Heidmarie. Du, da har telt ikke. Ikke se på meg, jeg har ikke sagt et ord. Ikke det som kan stille spørsmål en gang. Du, da har telt ikke. Ikke faen. Lotte, sorry. Det er... Jævla revolt! Der røykte faktisk.